Her er veinværmeldingen. Som dere ser er det fremdeles uvær i Merida. Ja, riktig god lørdag. Jeg synes man hadde fortjent noe bedre. Sånn som i går, da kom jo solen frem på slutten, så man fikk se hvor kjekt det er når det er sol her. Så nå har det lagt seg skyer til igjen. Åh, det er ikke noen kos. Det er ikke noen kos. Altså, her kan dere se dere som tror at det er en kjærlige Gud. Hadde det sett sånn ut på himmelen hvis det hadde vært en kjærlige Gud? Den som ser ut mer på trafikk her enn kjører ut til sammen på en hel hverdag. Liker ikke det. Tidlig på morgenen. Jeg liker ikke trafikk i det hele tatt. Det løye det at det er lov å bruke en bil som lager støy. Altså, at du får lov til det. Det skulle selvfølgelig vært 100% støyfri i alle biler. Sånn som den. Den skulle vært lov. Men ikke sånn at de som kjører forbi og lager støy. Nei, nå får vi bare satse på at denne himmelen blir blå snart. Se så trist den er nå. Ha en fin lørdag.